fryktelig mye vind og solforhold her inne I Valhall. Valhall som har fått nytt vanlig spiker til neste, og kampen. Og
fått i seg. Prøver å få noen peppersjøn. Så det valgt ut. Det en ny helsing i straffefeltet fra denne gangen. Var det 2-0? Nok en gang. Så det blir en dommer også. Oh,
Gibson. Thank you.